Men nå sitter vi på Bottengård og Ask på, vel, ut på Fosen her til, vi skal la den Kjell forklare akkurat hvor vi her. Men for en plass, Kjell Brå, her du. Ja, her vi på Bottengård sitt industri, eller sitt, sin produksjonshall på Varsnesen, som da ble bygd opp i 2010. Og Bottengård AS ble jo startet noen år tidligere. Vi startet med reparasjon av duka, og så hadde vi en par år oppe i Tekstdalen på det gamle sagbruket der. Ja, det har vært. Ja, og så kom vi hit, og vi begynte jo da på, fikk bygd produksjonshall her til Kopparen Utvikling, Bjørn kommune, som vi er leietaker av. Og vi har da 800 kvadrat med, med produksjonslokale, som i dag har faktisk vært for lite, da, så vi må se på. Jeg hører at du skal bygge i større. Vi skal i hvert fall doble produksjonsarealet på produksjonen, ja. Men blir det her på Varsnesse det også da? Ja, her på Varsnesse. Det er her det foregår? Det er her foregår det. Ja, men forklar da akkurat hvor de er egentlig. Nei, vi produserer til oppdrettsnæring hovedsakelig. Det er da avlusningsduka og permaskjørt. Permaskjørt er da forebyggende tiltak mot lakselus og en ikke-medikamentell behandling da. Som er populært i dag. Ok, men når du lager noe til lakselus, forklar det opp meg. Hva du mener med det, er det oppdrett? Laks? Ja, det er for oppdrettsnæringen, ja. Ok. Er det. Og det går jo da på to typer. Det er avlusningsduk, som er ganske store saker fra 35 meter i diameter og opp til 82 meter i diameter. Oh my goodness. Ja, så 82 meter i diameter blir 5200 kvadrat. Det er ikke noen liten sak. Neida. Og så er det masse forsterkninger, og hvor mange kilometer med søm, det vet jeg, det har ikke jeg reknet på. Ok, men hvor er det her på lille Varsnesse da, de selger over hele jorda? Ja, altså vi har jo hovedområdet i Norge, men vi har jo levert til Russland. Færøyene er en stor avtaker. Vi leverer til Skottland, Irland. Vi har levert til Kanada. Wow. Og så har vi levert en duk til Chile. Chile også. Så du er rett og slett international. Quite international. Very good. Men er det masse arbeidsfolk og arbeidstakere her da, eller? Ganske for rolig. I produksjon til oss nå så er vi totalt 23 stykker. Wow. Stort og smått. Vi er da 4 i administrasjon, og så er vi 19 stykker i produksjon. Wow. Så det er ganske. Begynner å vekse. Vi var, for 3,5 år siden så var vi 7 stykker, så vi har vokset litt. Jeg hører at de vokser veldig fort, da. Er det sant, eller er det bare skryt? Nei, vi har gjort det ganske bra. Vi i 2013 så hadde vi omsetning på 16,9 millioner, og i 2014 så hadde vi faktisk 40,8. Wow! Jeg tror de kaller det for gaselle, ja. Ja, det tror jeg også. Jeg tror jeg er enig med deg. Nei, altså det har vært meget fin, og det har faktisk fortsatt i år. Altså vi har ser ut som vi skal nå budsjettene våre siden. Satse på, det er jo faktisk å i hvert fall doble arealet i produksjonen. Det er klart at tida har forandret seg. Vi produserer ikke likens i dag som vi gjorde for 3 år tilbake. Og det er jo, men det er jo håndtering som er utfordringen våre, så der har vi blitt litt flinkere, og enda flinkere skal vi bli.